dem å recorde det, så jeg kan sende den til Epic. Nå må jeg ta refund allerede. Den der kjøpte jeg tydeligvis. Jeg prøver å kjøpe den. Sånn. Snorkel ops. What the fuck? Se den! Nå ser du at du ikke er den lenger. Fy faen. Kan du ikke refunde det?